Og så vi klar for å ta imot de seks finalistene som skal inn og danse da. Siste avgjørende fem danser til Carlos Romanos glimrende orkester. Og så kommer ikke det danske førsteparet med i finalen, men derimot det danske andreparet, Paul Killick og Charlotte Gidin. Men det engelske førsteparet, Richard Porter og Els Gevert. Så henholdsvis England og Danmark da. Og ikke uventet, Knut Seborg, Tone Nyhagen, forsvarende verdensmestere. Og mine damer og herrer, det norske andreparet, Hein Espen Hattestad, Marianne Sakrisson. Det skotske paret, Ken McKenney og Beverly Rees. Og så dessverre ingen svenske par. Men selvfølgelig da den tyske sølvmedaljevinneren fra i fjor, Hans-Reinhard Galke og Bianca Schreiber. Og det var vel omtrent som det skulle være. Ingen store overraskelser. Vi sitter med listen foran oss. Og det viser seg der at Knut og Tone, de har fått samtlige dommerstemmer i samtlige fem danser, altså 35 poeng for å gå videre. Det tyske paret har 34 dommerstemmer, og så er det et skritt ned til det engelske første paret som har 27, og det skotske som har 28. Mens Hein Espen og Marianne Sakrisson, de har 21 poeng, kan vi si. Og la oss da se på hvordan det arter seg her i finalen. Først, Knut og Tone, glitrende godt fornøyd. La dem danse litt i fred. Og så faller Tone. Han har skadet en ankel fra før, men det så ikke ut som en skadet, så det var ikke hennes feil. Nei, det er ingenting som betyr noe for helheten her. Veldig bra ut. Det danske paret. Paul Killick, Charlotte Gidin, neppe på seiersballen. Nei, nok ikke på seiersballen, men de danser bra. Er lykkelig for å være i finalen. Og Hattestad Sakrisson har gjort sitt ved i det hele tatt å komme til finalen. Absolutt, men jeg vil si det var vel fortjent i dag. De har virkelig gjort en innsats i den semifinalen og tidligere runder. Så her ser vi fallet til Tone om igjen. Helt uforskyldt fra Kenny McKechnys side som hun snublet i. Konkurranseleder gjør oppmerksom på at vi har konkurranseleder etter Jon Martin Gran for øvrig. Gjør oppmerksom på at det blir åpen bedømmelse etter alle dansene som vanlig er. La oss da kikke litt på de hardeste utfordrerne til Knut og Tone. Hans-Reinhard Galke og Bianca Schreiber fra Vest-Tyskland. Første paret, Richard Porter, Els Gevert. Disse to parene er altså Knut og Tones hardeste konkurrenter. Danser de tilsvarende godt? Jeg synes begge disse parene har danset seg opp siden semifinalen. Men om det er godt nok, det Knut og Tone.
er ikke lange dansene, de er rundt minuttet. Det er kort tid for dommerne å se, og kanskje enda kortere tid for en fjernsynskommentator til å bedømme, Raimond, men hva synes du? Ja, det er veldig bra det vi ser her. Det er veldig vanskelig å gi et klart svar på egentlig hvem som danser best og hvem som danser nest best. Parene er utrolig jevne, men Knut og Tone virker sikre og gode, mens jeg synes tyskerne virker litt mer reservert enn jeg er vant til. Engelskmennene er frie og lette og danser bra. Kommer en rømba. Vi ser på det danske paret. Kanskje vi ser på det danske paret, ja, Paul Kirk og Charlotte Iding. Som også har vært med noen år nå, og Kenny er skotsk, hun er engelsk. Føler de seg for sikre ut på der nå, Knut og Tone? Jeg tror ikke det. De danser godt, og de ser jo veldig avslappet og sikre ut, men jeg tror ikke de føler seg for sikre. De gir sitt maksimale, og de viser også her i denne rømbanen at de kan være myke og romantiske. Pass og dame. Som er kontrasten. En sterkere og tidligere nevnt, mer maskulin dominerende dans. Richard Porter elsker hver det engelske første paret. Nummer 4 i VM i fjor. Hein Espen Hattestad, Marianne Sakrisson, det norske handparet. Ser vi da typiske passodobbelbevegelser, kappebevegelser. Det tyske paret. De danser en forholdsvis enkel koreografi, men da med innlagt en del effekter. Ja, og så et lite glimt av forsvarende verdensmestre til slutt. Det er jo en kraftutfoldelse, denne dansen her, som passer veldig godt for en danser som, ja, både for Hein Espen, som vi ser her. Han var jo også en glimrende, som jeg sa tidligere, jazzballettdanser. Det passer også godt for Knut Seborg. Hvis du var dommer, hva vil du si her da, Murengen? Det er jo et annet inntrykk vi får på TV-skjermen enn det du gjør om du står på gulvet og kan sammenligne alle seks parene direkte. Men det er klart at et verdensmesterskap på de seks beste, der skal det være jevnt, og det er det her også. Men når ingen har gjort noen store feil, og ingen ser ut til å bli veldig, veldig slitne, så er det klart at den innsatsen Knut og Tone har gjort så langt er veldig sterk. Skal vi følge det engelske første par i denne siden?
sist jiven, som engelskmenn alltid danser godt. Ja, de temmelig sikre til på å komme på seiersballen, men gull, sølv eller bronse, helt uvisst. Får de blant annet slåss med det tyske første baron, Hans-Richard Galto og Bjarka Schreiber. Og Knut og Tone da i bakgrunnen der. Det den dårligste dansen til de norske danserne. Ja, men her synes jeg ikke de ligger så særlig tilbake for tyskerne som vi også ser i bildet. Det her skal nok gå bra. Danskene. Igjen et par som kanskje herr Espen og Marianne skal kjempe med om kanskje 5.-6. plassen vil måtte tro her. Og her har vi herr Espen og Marianne i forgrunnen, og danskene har også... Og det var det, og da var verdensmesterskapet sluttet faktisk. Rent bortsett fra at vi har ikke fått dommerkarakterer ennå. Nå kommer altså da det store og spennende øyeblikket da parene skal stille seg opp ute på gulvet i sin nummerrekkefølge. Og så viser dommerne opp karakterer slik de mener at parene fortjener det etter innsatsen. Altså hvem de mener skal vinne hver enkelt dans. Slik at vi får nå lest opp parene i den nummerrekkefølgen nedenfra oppover som sagt. Og så viser de 7 dommerne hva de da synes, hvilke plass de synes de skal komme på. Det er ikke så enkelt, Raymond Myhrengen. Nei, la oss si det sånn. Når vi nå har kommet til finalen, så avgjøres jo det hele med plassiffer, og dommerne er jo i et dilemma her da. De er nødt til å sette fra 1 til 6 på hvert enkelt par, selv om de nok gjerne kanskje skulle satt flere par likt, eller brukt mindre skiller, kanskje ved hjelp av decimaler. Men slik er det en gang i dans. Man må ta en avgjørelse, og det kan virke som det kanskje kan være store sprik hvis et par får en av en dommer og kanskje 5 av en annen. Men dommeren er Greta Andersen, Norge, Viktor Berger, Schweiz. Men nå skal vi ta karakterene. Det er altså for det første paret, det er det danske paret. Jeg refererer da. Det er først Samba, altså det danske par, Paul Killick, Charlotte Eding, som skal ha sine plassiffer først i Samba. Og det er den som har lavest plassiffer etter alle 5 danser, som da har vunnet. Teoretisk sett så kan man altså vinne de 4 første dansene. Et annet par kan ta 4 andreplasser, men vinne den siste, og de som har ledet i dag kan få 6. plass, og tape, da blir det 9-10. Det tar litt tid her. Dommerne er Greta Andersen fra Norge, fra venstre sett kamera. Viktor Berger, Schweiz. Kommer litt langt hver gang jeg. Jeg leser. 6-5, 6-6, 4-2 og 4. Og Philip Nicholas fra Australia som har dette parret på 2. plass. Så er det da engelske parret. Spennende her nå. Spennende her nå. 4-6, 4-4, 3-6, 3-6, 3. Det var langt ned på. Det var langt, det var mye 4. plasser, og det danske paret er nå borte på 5. plasser. Og så er det ut av togene. 1-3, og resten enere. Klar, 1. plass. Det var sveitseren det som ikke likte de redende verdensmestre. Og så 5-4, 3-5, 6-5-5, det var på herr Espen og Marianne. Veldig likt, veldig jevnt med danskene. Så er det skotske paret. 3-1, 5-3, 5-4 og 6. Og så kommer da det vesttyske paret, og der blir det nesten bare totall, så vidt jeg kan se. Ja, det var totall hele veien, bortsett fra på den siste dommeren som har 3 tall. 3-2. Thank you.
Dermed er det klart at Knut og Tone har vunnet første dans, og at vesttyskerne har en annen plass. Og så kommer cha-cha-cha på danskene. 6-3-6-6-6-2-5. Der var det såpass mye sekstall at det ser ut til å måtte bli en sjetteplass. Engelskmennene. 3-6-5-5-3-6-3. Det var også overraskende lavt. Det var det. Medaljen er åpen foreløpig. Og så kommer da Knut og Tone igjen. Det er 6-1-tall. Og nå er det østerrikeren som ikke liker Knut og Tone. Han har 2-tall på dem. Og så er det Herr Espen og Mariann. 5-5-3-4. 5-5-4. Og så det skotske paret. 4-4-4. 2-4-4-6. Og så tyskerne. 2-2-2. 3-1-3-2. Det er stadig Knut og Tone som vinner danser, og vesttyskerne på annen plass. Bronsen stadig like åpen. Vi går over til Rømba. Danskene får 6-4-6. 3-5-2. Og 4. Og britene, engelskmennene, 4-6-5. 6-3-6. Jeg tror jeg faktisk det danske paret slo engelskmennene. Knut og Tone igjen. Og der satt det! 7-1-tall! Herr Espen og Mariann. 5-5-4. 5-6-4. Og et 5-tall på 7. dommer. Det skotske paret. Dommeren er ikke helt enige. 3-3-3. 2-4-5. Og et 6-tall på Elo Pedersen fra Danmark til slutt. Den dansen må vi si ble tredjeplass til Skottland. 2-2-2. Og en klar anpass igjen til vesttyske paret. Det ser ut som skottene går mot en bronsemedalje nå. 6-6-6-4-4-2-5. Det var på danskene, og så kommer det engelske paret. 3-3-5. 2-3-4. Og et 4-tall til slutt. Og så kommer Knut og Tone igjen. Et 2-tall lurer seg inn. Men ellers er det 6-1-tall. Han kommer nok til å være lei seg, han østerrikeren, når han går hjem og ser på tallene sine etterpå. Og 5-4-4 på det andre norske paret. 6-5-6-3. Og så er det det skotske paret som også går mot en bronsemedalje hvis dommerne er snille mot dem nå. 4-5-3. Og 6-3-6 på de siste. Og så er det det tyske paret. 2-2-2. 5-1-5-2. Og så kommer da karakterene for danskene på den siste dansen. 6-5-6. 6-4-1-4. Det engelske paret. 4-6-5. 5-3-6 og 5. Og så Knut og Tone igjen da. La oss...
det ble to Tore der, men de vant også jiven. Det var hyggelig for dem. De har jobbet med den. Har de vunnet alle danser? Absolutt alle danser har de vunnet. Hein Espen og Marianne Sakrisson har også gjort det strålende her nå. 5-4-4. Og 2-5. Ser ut til å bli en fjerdeplass i den jiven, og det var også hyggelig. Ja, gjør det det faktisk? Vi venter på skottene først. 3-3-3-4-6-4-6. Myrengen regner her. Må bli en tredjeplass i den dansen. Og da er det en annenplass også her. Ja, men det er i hvert fall ingen tvil om at det er norsk gullmedalje og at det er vesttysk sølvmedalje. Så får vi la dommerne regne litt på hvordan det går med bronsen og de videre plassene utover. Men norske verdensmestere er det i alle fall blitt. Så det er første gang Norge vinner et danseverdensmesterskap på hjemmebane. Og det er første gang at et norsk amatørpar forsvarer sitt verdensmesterskap. Verdensmester i latindans for amatører. Med plassiffer 5 av 5 mulige. Knut Seborg, Tone Merete Nyhagen. Knut Seborg, Tone Nyhagen. Representerende unge sportsdansere i Oslo. Hun fylte 25 år på årsdagen. Han er 26. Frisør av yrke. Bosatt på Nesodden utenfor Oslo. Hun er Oslo-jente. Begge to har danset siden de var 4 år gamle. Og med hverandre de siste 11 årene faktisk. Med et lite opphold imellom. Trond har juryformannen fremme med verdensmesterpokalen. Det blir så mye å holde i etter hvert. Knut Seborg, Tone Nyhagen skal for øvrig holde oppvisning i Holmenkollbakken i morgen før henne. I fullt Lantina-trekk. Og så på annen plass. Hans-Reinhard Kalke, Bianca Schreiber. Med plassiffer 10, altså bare annen plasser. Plass i alle dansene. Hans-Reinhard Kalke og Bianca Schreiber fra Vesttyskland, som også tok sølvmedalje i fjor. Men altså usedvanlig klart slått. Kan allerede røpe da at bronsemedaljen gikk til det skotske paret Kenny McKenney og Beverly Rees. De hadde plassiffer 17. De ble nummer 3 i 3 av dansen og 4 i de 2 andre dansene. På fjerde plass kom det engelske paret Richard Porter, Els Gevert. Med plassiffer 22 og på femteplass med plassiffer 23, altså bare ett plassiffer etter, kom Hein Espen Hattestad og Marianne Sakrisson, mens det danske paret Paul Killick og Charlotte Iding, altså ble nummer 6 med plassiffer 28. Det var en meget pen prestasjon av Hattestad og Sakrisson, nesten på fjerdeplass. Og så deler pokalene seg og sånn, og fram til bronsemedalje kommer altså da det skotske paret
McKinney, McKinney og Beverly Reese. Så de strålende fornøyd med innsatsen. Ingen overraskelse at de kom til finale, men en hyggelig overraskelse sikkert for dem også at de kom på bronsemedaljeplassen. Altså da de tre medaljevinnerparene. Fjernsynsdag med Ja, vi elsker. Bedre kan det nesten ikke bli da. Gulvet er fullt av pressefotografer, fjernsynsfotografer ikke minst, og det begynner faktisk å strømme en del beundrere inn på også. Men nå må Knut og Tone bli kvitt alt pargasset sitt, for tradisjonen tro så skal verdensmesterskapet avsluttes med en oppvisningsdans av selve mesterparet. Oppvisningsdansen i dag blir en rumba, en av de aller, aller nydeligste dansene i hele danseprogrammet. Og det er en dans som også Knut og Tone gjør alldeles fremragende. Så fikk altså denne verdensmesterskapstilstelningen sin lykkelige avslutning, som sagt. Vi runder sakte og vakkert av med Knut Seborg, Tone Nyhagen, verdensmester også i 1988.